Har du hørt om kokkesprell? Takk, så klart jeg har hørt om kokkesprell. Det er en konkurranse som går ut på at du skal lage en veldig god og fin rett av fisk. I oppskriften så er det jo selvfølgelig veldig viktig å ha med sjømat. Du kan ha med reker, krabber, fisk, alt mulig. Ok, hør her. For å delta i denne konkurransen så må man gå på enten ungdomstrinnet eller mellomtrinnet. Og dere skal finne på oppskrifter som vi skal lage nå gjennom våren. Klassen blir delt inn i grupper som skal lage hver sin rett. Man kan delta uansett hvor man bor i Norge. Du kan til og med delta om du bor på Svalbard. Bare se her. Og så er det jo også viktig å være kreativ og original og finne på så mye som mulig av oppskriften selv, da. Da fikk vi liksom prøvd oss litt fram og sånn, og sett hva som funker og hva som ikke funker, kanskje. Og lære litt av det. Du kan gjøre akkurat det du vil. Alle oppskriftene blir vurdert, og de beste går videre til en finale. I finalen så er det noen juryer som kommer til å smake på alle rettene, og kåre en vinner. Dere har vunnet. Dere har vunnet fiskesprell. Ja! Dette er vinnerretten vi vant kokkesprell med. Det er tikka laksala, det er det vi kaller det. Det vi vant da vi vant kokkesprell, var en pengepremie og en sjømatfest for hele trinnet. Jeg synes det var veldig god, jeg likte veldig godt. Veldig godt. Ja, veldig, veldig godt. Bli med på kokkesprell! Bli med på kokkesprell, dere også!